Hello, fratello Dano. Det er ikke noe vi kan ta den opp, ja. Vi har forsikret oss om at den er ferdig. Se den kjeften! Følg med på den, da. Hva? Ja, ja, ja! 1 kilo, det liksom! Oi! Det krampe. Fy faen! Det er kul, altså. Det var billig av det. Det var norske drag i bak, vet du. Det er sånn, da, jeg tenker. Ja, ja, ja. Oi, oi, oi. Faen, den var litt større enn 1 kilo, da. Hva var det? Bare en liten sak. Oi, oi, oi.
we go. Is that one the little mini? Broderlig, håper det løser seg uten noen problemer i det hele tatt. Så det kjedelig at sånn skal se, da. Men nå vi jo i et korrupt land som, som ikke helt trygt. Litt grann svinn, det sånn man ikke beregner, eller må kanskje regne, men ikke godta. Ja, så, Ola Dunk, vet du, han fornøyd da, hvis han får skivassen til under en tredjedel av prisen i Norge. Det som bare sier, det jo tragisk at Det skal bli lurt da. Ola ble lurt igjen av han. Så vi får lyre oss videre. Kanskje kjøpe inn noe mer og få det ned. Ellers så takker vi til oss. Skal jeg si på noe sport nå? Ja, her sitter vi på en liten jollesak som skal bringe oss ut til SS Norway. Ola Dunk ordner seg inn. Vi satser på en liten sightseeing der ute, men også en påfølgende lunsj. Koldbord med kabaret, roastbiff, reker. Rakøret gravlaks hele spektret. Alle ser veldig sultne ut. Vi, Ola har tenkt å være litt frekk da. Bare beine inn og sette seg ned. Late som å være litt diskret, men det går blir vel vanskelig. Sånn, nå legger vi fra stranden her. Jævlig kjekke jolle. Little Norway. Little Norway. Går rett inn på beachen med en liten sånn plankebit som den slenger ut, vet du. Får du lemonsaft og is og greier inne på beachen. Virkelig opplegg. Masse feterte, bleike, stygge amerikanere og ismenn. Og noen vakre nordmenn, tenkte jeg på meg. Santana, Santana, dette SS Norway, over. Det blir mye seiling nå fremover til programmet. Ja, det er klart. Santana, Santana, dette SS Norway, over. Ja. Hjemme, Diro. Beklager. Sånn, vi kan gjøre special. Ja, her. Flight Riley. Nå, smitt. Flying you. Flying you. La la la! Ja, det jo artig for meg som har visevakt i dag, da. Å invitere på lunsj på SS Norway. Så jeg håper det smaker gutter. Og selv så har jeg tatt en, ja, skal vi kalle det, dobbeltdekker. En hamburger med 1000 islendinger, litt...
annet er det å spise her, Adrian? Ja, vi har hatt, vi åpnet først her med litt rekesalat, litt steak og litt potetsalat. Og ja, noen andre hadde noe frukt og litt andre forretter da. Knut ser ut som han har hatt noe posteier og noe greier, så jeg vet ikke helt hva det er nå. Det ser ganske lurt ut. Ja, det ser ganske lurt ut. Men det er utrolig godt, altså. Blant der, sånne der elektriske kjøttkaker og fiskeboller. Da var det godt å komme her på Dazzle's Norway og få skikkelig mat, altså. Så gutta smiler og er fornøyd. Jeg trøtter om Angri, stakkars Rune som har tatt. Ja. Santana. Gratis, vet du. Gratis. Hva er følelsen nå, Jarle? Jo, at jo, det er godt. Det hjelper veldig hva jeg er på leggene. Her har vi altså dyrestek, innrullert, med litt grønnsaker inni. Det er den her. Topp. Så har vi får her sånn, fårestek. Så har vi kalkun. Og her har vi en slags skinke, eller hva da? Skinkerull, ja. Her har vi liten gelé, og her har vi salat med reker og hummer. Det her smaker fortreffelig etter Santanas 6 måneder med fiskeboller og kjøttkaker. Yeah. Rømme bussvakta Trond da, på diskalt dette her. Ja. Det er en lille bil. Jeg skal prøve å følge opp i morgen. Ja, det går flere kryssbåter. Ja. Vi får prøve Sea Goddess i morgen. Sea Goddess, ja. Endelig så nådde vi målet vårt da. Endelig kom til St. Martin og fikk høre at SS Norway skulle være her hver tirsdag. Så faen håper jeg ut at det var på tide å få seg en bedre lunsj. Så vi snakket med en engelsk offiser inn på land, og han lovte oss plass ut på båten da. Vi dro ut hit uten ja, spesielle forhåpninger, men på broa sammen med kapteinen så var det jo greit da. Første melding her var dere sultne? Og Ola nekta ikke, så han dundret ned i restauranten her. Spist litt. Nå begynner vi å få til oss de obligatoriske 2 kilo med mat. Nå er det på tide å ta seg en tur på shoppingstrippet her og handle litt før vi skal opp på brua til
opp I serien igjen og ta en liten sightseeing rundt på SS Norway. Selv sitter jeg og koser meg med en gul brus denne gangen.